Hei! Nå er valgkampen i gang for fullt, og en av de sakerne vi snakker mest om når vi snakker med velgere, det er noe som heter anonym retting. Og det er rett og slett en smart løsning å bli kvitt utfordringer med trynefaktor i skoen på. Og for å hjelpe med å illustrere det, så har vi fått med Markus. Hei, Markus! Se på han her. Han får jo selvfølgelig aldri den karakteren han egentlig fortjener. Men derfor, hvis vi gjør sånn, så viser det seg at Markus egentlig er kjempeflink. Den der for eksempel har han tegnet helt selv. Poenget er at karakterer er kjempeviktig. De følger det resten av livet. De styrer blant annet hvilket utdanningsvalg du kan ta senere. Og da mener vi at den karakteren bør være rettferdig. Derfor vil vi at alle elever skal få utdelt et elevnummer på store prøver og innleveringer. Sånn at man faktisk får karakter på det man gjør, og ikke på den man er. Vi snakkes!